Kamine, die mir obover Atan Gor bis Hans bringer nett. An Gor dann obover 30 Meter i Sekunde aller Kuschen. Ja, det er nettopp det. Det er det jeg mente med at det skaper refleksjon, ja. Man faller ja egentlig. Men hvis den oppgår, den fallskjerm, ja, da går han opp. Ja, stemmer, på grunn av den luftmotstand. Hvis han åpner fallskjerm. Ja, men så han ja trekker opp. Han er altså en fallskjermhopper som i det, altså når Katte er det han får en akselerasjon, han får den i det han treffer bakken. Så når han treffer bakken, okay, så får han en akselerasjon oppover. Og det er liksom, hæ? Altså, betyr det at han spretter opp? Ikke sant? Det er sånn man gjerne tenker. Hva i all verden? Altså, akselerasjon oppover må jo bety at han spretter opp. Ja. Det jeg tror... Ja, jeg lurer på om vi i hvilken ende vi skal begynne. Hvis vi, det vi kan gjøre, det er å... Altså, hvis du kan si, i noen oppgaver så klarer du, så tenker du intuitivt først. Og så du forstår med din intuisjon, med din erfaring og sånt, så forstår du hva som foregår fysisk, og så går du over til det teoretiske og bruker formel og regner ut og sånt. Men i andre oppgaver, sånn som i det her tilfellet, så kan det være at det intuitive er vanskeligere enn det teoretiske. Og da kan det være at, da sier man, ok, jeg forstår ikke helt hva som foregår, la meg se om jeg klarer å regne på det, og så når jeg har svaret, om det hjelper meg å forstå hva som foregår fysisk. Så jeg tenker at vi kanskje kan prøve fra, altså du liksom, nå har du lest oppgaven, og så er du forvirret, og så tenker du, la meg sette til siden forvirringen, la meg prøve å tenke noe la oss si vitenskapelig, eller la meg prøve å tenke litt sånn teoretisk. Hva vet jeg? Jeg vet at jeg har en masse på 70 kilo, jeg vet at jeg har en akselerasjon på 30 meter per sekund i andre, og den er oppover, og så er spørsmålet, hva er kraften? Og da, hva du sier? Fra bakken. Fra bakken, ja. Men det er også sånn, for at det der at det var fra bakken og at det var oppover, det var litt forvirrende. Så, ja. Så det er også noe som du kanskje ikke trenger å henge deg for mye opp i nå. Det er liksom å bare prøve å rote litt, prøve å se, er det noen former jeg kan bruke? Altså, og det er en høyst vitenskapelig fremgangsmåte, det er lett, rett og slett å liksom kladde litt og liksom prøve seg litt frem, sikkert gjøre, skrive ting som er feil og sånt, men kanskje komme frem til noe som vil hjelpe, og så bare prøve å bruke det du allerede har lært og se om du kan få et resultat, og så etterpå prøve å tenke om det resultatet gir noe mening, og prøve å forstå hva som egentlig har foregått. Sånn at vi utvikler, liksom Newton har utviklet lover som gjelder i fysikken, og for å finne frem de lovene, så har han forstått, han har studert hva foregår, hvordan er det ting foregår fysisk, og så når han har funnet de lovene, så kan vi bruke de lovene for å forstå hvordan ting fungerer fysisk. Så det går liksom, det kan gå i begge retninger. Vi må bruke, de lovene er en form for verktøy, og vi må bruke de verktøyene for alt de er verdt. Hvis de kan hjelpe oss å forstå det fysiske, så må vi bare bruke dem. Og her er det da, hvis man blir forvirret, så er det å se, hvilke lover kan jeg bruke, og hva kan jeg regne med det her? Jeg lar deg gruble litt en gang. Ja. Eller, men bare still spørsmål hvis det. Ja, men hvis ja, akselerasjonen ja ikke null, den henger det ja sammen med den, på grunn av når han går ned bakken, den henger det sammen med den gravitasjon. Ja. At jeg kanskje må
regne med akselerasjon med den 30 meter i sekund opp i andre, og med den 9,8N, med den gravitasjons... Ja, så at du må, du har en, ok, så da tenker du, og da kan du begynne å tegne kanskje, at du har tegnet han som en kasse, og så han skal treffe bakken, og det er, vi vet at det alltid er en gravitasjonskraft som virker på han. Og det vi også får vite, det er at i det han treffer bakken, så er det en kraft mot Ova, som er, går opp. Og vi vet, og vi vet ikke hvor stor den kraften er, men vi vet at akkurat i det han treffer, så er det, og da er det bare de to kreftene, for at når han treffer bakken, så er det ikke noe luftmotstand lenger, eller noe sånt. Så, så da er det bare de, de to kreftene. Altså, i, og her, så det blir, vi skriver en F, vi kunne kanskje ha skrevet en N, det blir en normalkraft. Det blir en form for normalkraft da. Men det er litt sånn uklart og sånt. Men ja, du får, du har de to kreftene. Og så vet vi ikke, vi vet ikke om F er mindre enn G, om det er like stor, eller om den er større. Mm. Det er litt vanskelig. Ja. Ja. Men jeg regner først, har jeg regnet først en 70 kilo, mal 9,81, mal den gravitasjonskraften. Men... Her har vi 70 kilo, og den ganger vi 9,81. Det blir 686,7. Ja. Må jeg den regne masse ganger arealer? Nei. Nei. Okay. Altså, for å få F, tenkte du, eller? Jeg får den... For kraften fra gulvet? Ja, at jeg får den... ja, hvor mye er det? Det er begge to sammen med den gravitasjonskraft. Ja, det er summen av de to som vil gi den akselerasjonen. Ja. Du er egentlig, du er i et tilfelle med Newtons andre lov. Du vet at det er en akselerasjon. Mm. Altså de 30 meter per sekund i andre, det er hele akselerasjonen som virker, altså som han blir utsatt for. Mm. Så den akselerasjonen må være, eller massen ganger den akselerasjonen må være lik summen av kreftene. Så du kan si at med Newtons andre lov, så vet vi at summen, altså F, da kan vi skrive det sånn her nå, F pluss G, er lik M gange A. Og vi kjenner A, vi vet også, altså vi vet hvor stor den er, og vi kjenner retningen, vi kjenner M. Vi kjenner G som du har regnet ut, og da er det bare F igjen. Men problemet er at vi driver med vektorregning her. Så F og G er i motsatt retning. Mm. Så hvis du tar tallene for F, altså verdiene for F og for G, så er den andre motsatt, må den andre ha motsatt fortegn av den ene har motsatt fortegn av den andre. Så hvis du tenker siden A er oppover, så kan vi tenke at oppover, det her er, det er derfor, altså det er en av grunnene til at det her er litt vanskelig, men da tenker vi at oppover er plussretninga, for at A er oppover. Og da blir F, den er i samme retning som plussretninga, så da blir det F, mens G er i motsatt retning, så da må vi ta minus G. Så
Så F minus G er lik M gange A. Det er, ja, det er vanskeligere enn jeg vil ha på noen prøve det. Skjønte du hvordan jeg tenkte det nå? Ja, på grunn av at de går oppover først, da må jeg ha den motsatt, på grunn av han går jeg på bakken. Og den er minus, eller? Ja, altså, jeg er litt usikker på om, ja. om det var helt rett det du sa, men det er altså at du her er vektorregning. Mm. Og vi må ta det til tall. Vi må overføre det, altså vi må kunne skrive det. Vi må kunne drive med tallregning eller med vanlige tall. Så for å gå fra vektorregning til tallregning, så må vi se, altså for eksempel F, den har verdien på F, måleverdien, det er F, bokstaven F, for eksempel 500 newton, 600 newton, og så i retningen oppover. Og G, den har en verdi som du har regnet ut. G er lik, hva det var, 680 etter denne, 83, var det det? 686. 86, ja. Newton. Og den har retning nedover. Så bokstaven F, tenker jeg, altså bokstaven uten pil over, det er hvor lang F er, altså verdien på F. Så det er et positivt tall. Og verdien og G, bokstaven stor G, det er 686 newton, det er et positivt tall. Men når jeg skal da skrive, hva betyr F pluss G? F pluss G, altså vektor F pluss vektor G. Hvis F for eksempel er lengre enn G, så blir det den lille biten her, det er F pluss G. Det er altså en form for forskjell mellom F og G, siden de er i motsatt retning. Og dermed så skriver jeg det, hvis jeg skriver det med tall, så skriver jeg F minus G. Du ser at hvis F er lengre enn G, så blir F minus G et positivt tall. Og så har vi valgt at positiv retning er oppover. Så det betyr at da vil det være en kraft oppover. Hvis F er mindre enn G, så vil vi få et negativt tall. Da betyr det at det er nedover. Da vil vi få en kraft nedover. Det er nok, ja, det var kanskje, ja, jeg ser at den var litt for ambisjøs, tror jeg, den oppgaven. Det er et eget delkapittel som går på det her med fortegn og sånt, men jeg har med vilje valgt å ikke bruke for mye tid på. Man kan bruke masse tid på det med vektorregning, men jeg er mer opptatt av at dere skal forstå hva som skjer fysisk. Mm-hmm. Ja. Sånn at jeg får da, når jeg regner med tall, så vil jeg få en ligning som, eller en formel eller en ligning som ser sånn ut. F minus G er like M gange A. Og da, jeg kjenner alt unntatt F, så da kan jeg skrive at F er lik M gange A pluss G. Og M gange A, det er 70 gange 30. Og G, du sa det var 686. Ja, 686. Ja. Så 70 gange 3, det er 2100, så da får jeg 2700, liksom. 786, som jeg kan runde av til 7,8. Ja, jeg kan til og med, siden det er enda, altså tallene er oppgitt med et gjeldende siffer, egentlig, ett eller to, så ja, to kanskje, så kan jeg runde av egentlig til 2800 newton.
Og så er det å prøve å forstå hva betyr egentlig det her. Hva er det som egentlig skjedde? Vi har altså en kraft oppover. Du kan tenke at gravitasjonskraften er rundt 700 newton. Så hvis jeg ser for meg nå at han står på bakken, så har jeg en gravitasjonskraft G. Og så kan du si at du har... La oss si at vi har den normalkraften, den vanlige normalkraften N. Så de er på ca. 700 newton. Begge to. Og så i tillegg til det da, så har du, altså kraften oppover, den er 2800 minus, altså hvis jeg da tar ut av den normalkraften, så blir det 2100. Så i tillegg til det her, så har du en kraft her som er tre ganger så lang som N, som vi kaller for F. Ja, eller da, da må jeg kalle det for noe annet enn F, kanskje. Da må jeg kalle det for, la oss si T. 2100 newton. Sånn. For F det var da summen av, da sier jeg at F er summen av N og T. Så når han treffer marka, så har han, liksom, når du står på marka, så har du en normalkraft på 700. Så den kan vi egentlig trekke litt ifra. For den, det er ikke noe vi føler når vi står på marka, så er det ikke sånn at vi føler virkelig en kraft oppover. Vi føler bare at vi står støtt. Men han treffer bakken, og da, det kjenner han. Han kjenner det overskytende, det som er mer enn 700, alt som er mer enn 700, det kjenner han rett på seg, 2100 newton. Og hva kommer den kraften av? Hva betyr den egentlig? Jo, vi må tenke at rett før han treffer, så har han en fart V1 nedover. Og nå skal han treffe bakken. Vi kan egentlig kalle det V0. Rett før, altså start, du kan si startfarta. Rett før han treffer bakken, så har vi en slags startfart på, som er V0. Og så treffer han bakken, og da stopper farta helt opp. Så vi er egentlig i motsatt tilfelle. V er lik 0 meter per sekund. Så vi er i motsatt tilfelle av pøkken egentlig. Pøkken, den hadde ingen fart til å starte med, og så får den veldig fort en høy fart. Her har vi han har hoppet i fallskjerm, han har en viss fart nedover. Og den farten blir plutselig til 0. Så da skjer det motsatte av det vi vanligvis kaller akselerasjon. Men fysisk sett så er det en akselerasjon, men det er en negativ akselerasjon. Altså i stedet for at farten øker, så blir den mindre. Og da akselerasjon, det er V minus V0 delt på tida. Så hvis V0 er større enn V, så får du en negativ akselerasjon. Og negativ akselerasjon betyr bremsing. Så han blir bremsa veldig brått. Og det gir da, ikke sant, 30 meter per sekund i andre, det er tre ganger mer enn gravitasjonskraften. Altså tre ganger mer enn gravitasjonsakselerasjon. Så du får en veldig kraftig bremsing, veldig rask. Og hvordan er det fallskjermhopperen absorberer den, altså hvordan gjør han for å tåle den bremsingen, den harde bremsingen, ja, det at han bøyer gjerne i knærne og sånt. Og det gjør at farta, i stedet for, hvis han ikke hadde bøyd i knærne, noe som helst, da hadde farta gått nærmest momentant fra kanskje, altså han har nok en vertikal fart på, la oss si 20-30 kilometer i timen. Så momentant fra 30 kilometer i timen til 0, til 0 kilometer i timen. Da vil det være en enorm bremsing. Men på grunn av at han klarer å bøye
så tar det litt grann mer tid enn nesten ingenting å få den, å få endre, altså å få bremsa opp den farten. Og dermed så, altså den bøyingen gjør at du sprer den bremsingen over litt lengre tid. Det betyr at bremsingen blir litt lavere, og da blir også kraften litt lavere. Ja, de springer jo også noen skritt. De står jo ikke helt i ro, de springer jo med den skjerm. Ja, men, ja, men, den, ja. Men det er en bevegelse, ja. En horisontal bevegelse, ja. og den, den påvirker egentlig lite, altså det er bare det er for å bremse opp horisontalt, men den vertikale bevegelsen, det er en bøying, så samtidig som man springer, så må han bøye, han må bøye seg. Mm. Ja, så det er det egentlig den oppgaven beskriver. Da. Jeg vet ikke om det ble litt mer forståelig etter at vi nå har regnet på den og sånt. Ja. At man må huske det, at man, som du har tegnet der med den pilen oppe, at den ikke er samme lenger, F og G, at det er litt... Ja, nemlig. Ja. At, når jeg tegner det til å begynne med, så tegner jeg dem omtrent like lang. Mm. Men vi kunne egentlig ha gjettet oss frem til at siden akselerasjonen er oppover, så må kraften oppover være større enn kraften nedover. Ja. Mm. Så den første tegningen var egentlig litt, var rett og slett litt dårlig. Man skulle fra starten ha skjønt at det, kom til å være sånn, ja. Eller kanskje enda mer. Ja. Mm. Og så er det som jeg tenker og som er viktig å ta med seg fra den oppgaven, det er det der å huske at bremsing er også akselerasjon. Det er bare at det er negativ akselerasjon. Ja. All form for endring av fart er akselerasjon. Om det er økning eller minking av fart, så er det fortsatt det vi i fysikk kaller akselerasjon. I dagligtale kaller vi det jo da skjelner vi mellom akselerasjon og bremsing. Men i fysikk så er begge tingene er beskrives som akselerasjon. Mm. Bare fortegnet som endrer. Ja,